Fahad Qureshi, han pekte på deg, og du altså leder I Islamnet. Du enig med Abid Raja, og hva synes du om den måten han har reagert på denne videoen og dette på? Jeg enig med Abid Raja om at vi imot trusler, vi imot vold, vi imot hat mot andre mennesker. Men jeg uenig I måten det har blitt gjort på, blant annet av Abid Raja og mange andre, som da har gått ut og hardt fordømt ungdommer som da har kommet med ytringer som ikke har falt I god smak hos veldig mange mennesker. Men jeg tror ikke at uthenging løsningen. Blant annet så har vi erfart at Abid Raja tidligere har sagt til en annen person, den lille kriminelle fjerten av en tredjerangs hasjrøykende larve, som ikke vært mer enn en mygg. Og en annen gang så har han kalt en annen person for et troll som kommer ut av sitt skall. Og en annen gang så har han kalt motbydelig og dyrisk I sin karakteristikke av gruppa. I tillegg til det så har han sagt at disse skadedyrene, ikke sant? Altså, da begynner jeg å tenke, skal vi dehumanisere mennesker, gjøre mennesker til dyr, rotter og mus for å få frem et budskap? Og hva slags effekt har dette her? Har dette en positiv effekt? Kommer de menneskene til å faktisk forandre seg ved at du kaller dem dyr, rotter eller hva det skal være for noe? Vi så, dette noe vi så ved 2. verdenskrig, ikke sant? Dette ikke... Jeg tror ikke dette løsningen. Jeg kan bare fullføre litt. Ja, jeg skal bare spørre deg om en ting, fordi at, før jeg slipper til Raja og andre. Fordi at, vet du hvem som står bak denne videoen som vi så på tirsdag? Jeg vet ikke hvem som står bak videoen. Men kan jeg bare fullføre poenget mitt? Ja. Altså ofte snakkes det om dialog. Abid Raja har skrevet en bok om dialog, men han fører ikke dialog. Uthenging ikke det som fører resultat. Dialog at han faktisk snakker med de menneskene, prøver å forandre de holdningene de har som man uenig I. Ikke at man henger dem ut og så kaller dem skadedyr og kriminelle fjerten av tredje rangs hasjrøykende larve som ikke har vært med. Okay, jeg må bare høre med deg. Dette må ikke nødvendigvis handle om Abid Raja hele kvelden, men altså, jeg må spørre deg, for det flere som har sagt det der med skadedyr, at det du blitt kritisert for, selv I et men Torbjørn Isaksen I Høyre sa også et sted I går så ja, at han synes det var uheldig at du omtalte folk som skadedyr. Hva sier du til det? Ja, altså, når man ser en trusselvideo som retter seg mot våre grunnleggende institusjoner, som vår kronprins, som kongerike, som vår demokrati, utenriksminister og statsminister, så reagerer man med sinne og harme. Jeg kunne brukt andre ord. Jeg kunne sagt at dette her moralsk forkastelig det de kom med. Dette tar vi på det fulle avstand fra. Men jeg, I enkelte tilfeller så har jeg også reagert at når muslimer står frem og sier dette tar vi avstand fra, så det mange der ute som ikke blir fornøyd med den avstandstagningen, at det må være enda sterkere og enda hardere. Og ja, I sinnes øyeblikk så kunne jeg kalt kanskje meningene deres for dette, enn å si at dette skadedyr. Men det klart, mange av disse ønsker ikke humanismen noe godt. Mange av disse ønsker å ramme oss med terror. De ønsker, selv om de ikke selv har tenkt å gjøre det, så har de ikke noe mot at det skulle skje I Norge. Og de ønsker en forferdelig død over oss alle som ikke enige med de. Og det å ha en, for å si, en naiv kosete dialog med denne gjengen, det fører ingen sted. Så jeg har hatt mange dialogmøter på litteraturhuset, og jeg har vært med på å forandre mange meninger, også ekstremistenes. Og disse versting-ekstremistene, de kan man ikke ha koset I dialog med vold. Disse må man ha konfrontasjon med. Det mange som detter av, fordi at... Hvem? Du snakker om denne gjengen. Jeg har sagt at det ikke vi har navn. Men hvor det vi finner denne gjengen henne? Hvor stor den? Nei, heldigvis den liten. De har prøvd seg tidlig på en demonstrasjon mot Kaplendam. Da var det jo 3-4 stykker som dukket opp, og de forsvant jo veldig fort når de skjønte at de ikke hadde noen tilhengere. Jeg håper jo virkelig at det det samme som skal skje I morgen, at det ingen som dykker opp på denne demonstrasjonen overhovedet. Men jeg har god tro på at norsk etterretning og sikkerhetsmyndigheter gjør gode vurderinger når det gjelder disse personene, og har de under godt oppsyn. Og det vi kan gjøre fra samfunnets side, det at vi kan føre en god debatt, dialog oss imellom, som viser med klar og tydelig og entydighet at vi mot denne gjengen. Og her mener jeg at mange har gjort en god jobb, og andre på første rad der har for eksempel ikke gjort like god jobb, og her kunne islamsk nett gjort en bedre jobb. Kort kommentar fra Qureshi, så skal vi slippe til flere. For det første, du vet ikke hva slags jobb vi har gjort. Vi mener veldig klart og tydelig at hvis du henger dem ut, så isolerer du dem fra samfunnet. Hvis du har en gruppe ungdommer som holder på å dette ut av samfunnet, hvis de ikke følger de normer som du mener, så det ikke løsningen å dytte dem enda lenger ut og sparke dem når de ligger der nede. Da strekker du den hånd, og så prøver du å forklare dem dine verdier. Og det at du kommer med påstander om at de ønsker
drap og terror og alt sånt. Dette kun spekulasjon. Hvis du hadde kommet med bevis fra noen, så kunne man selvfølgelig ha debattert det. Da hadde Men de ønsker meg å bli voldtatt. Altså, jeg vet ikke hvem som ønsker deg å bli voldtatt, og du det tar jeg fullstendig avstand fra, selvfølgelig. Hvis det her startet, måten jeg fant ut om den gruppen, startet med at flere av de medlemmene sendte meg meldinger om at jeg fortjente å bli voldtatt. Skal jeg føre en dialog med dem? Er det det du vil? Å bli voldtatt i tredje, og fortjene å bli drept etterpå. Ja, hva mener du om det? Er det deres... den gruppens dialog. Selvfølgelig er jeg uenig i at du fortjener å bli voldtatt, eller at alle de truslene, eller hva enn du har fått for noe, selvfølgelig tar jeg fullstendig avstand fra det. Men hvis jeg faktisk ønsker å forandre de menneskene, da snakker jeg med dem. Hvis kanskje ikke du klarer å føre en dialog med dem, da kan du kontakte mennesker som kanskje har innflytelse her. Med meg. Og han sitter her og sier, men du fortjente å bli voldtatt. Du gikk uislamsk. Men hvem er som har sagt at Abid Rajas fortjener å bli voldtatt? Hva skal jeg si da? Skal jeg si sånn, tusen takk, skal jeg si. La oss ha en dialog. Du forteller at jeg tror vi har fått fram poengene. Altså for deg så er denne saken veldig personlig. Det har ikke bare noe med personlig, men det her er også en kvinnekamp. Jeg tror vi setter strek for den delen. Altså som sagt, jeg forstår ikke andres meninger. Vold, må bare si en kort ting. Det her er også en kvinnekamp, bare sånn at det er særlig. Nå skal jeg gå til Akhtar Chaudhry. Det her med kamp å gjøre at vi må hjelpe ungdom som da har fått... Og jeg er delvis enig med Fahad, som mener at vi må i dialog. For hva er alternativet? Alternativet er isolasjon, og vi vet at isolasjon fører ikke noe godt med seg. Det beste vi kan gjøre er å snakke med mennesker, kommunisere med mennesker og ha dialog. Islamsk Råd Norge har lagt seg på den linjen at vi ønsker å ha dialog med alle parter, også eventuelt de som står bak denne demonstrasjonstoget. Så er det da, hvordan vil da dette utvikle seg? Ja, etter 22. juli så var det kanskje en mykere holdning vi så i debatten om muslimer mot muslimer. Men vi ser at den har nå snudd i løpet av 2-3 dager. Hvor man da ser hvor da enkelte mennesker, mener jeg, blir fremstilt som fiender. Og jeg mener jo alle her må også ta litt av ansvaret for måten de har fremstilt mennesker på. Måten de har karakterisert disse menneskene på. Ved å gi dem enkelte navn som skadedyr eller hva det nå skulle være. Jeg mener at politikerne må være litt for gode til å komme med slike karakteristikker av mennesker. Heller behandle mennesker med respekt. Og så ha dialogen videre, slik at vi kan komme sammen mot et felles mål, som jo nettopp er å bygge det samfunnet på de verdiene som demokrati, rettigheter, som vi alle andre ønsker å ha. Er det sånn at nå er trusselbildet kommet etter din vurdering tilbake til det normale, der hvor det egentlig skal være, at det er den ekstreme ytringer fra den kanten vi snakker om nå som er det farlige, ja. Og ikke i høyre ekstreme? Ja, der er det jo bare å vise til de faglige innspillene som kommer fra PST, som jo sier det i den åpne trusselvurderingen som vi fikk senest denne uken, at det fortsatt er fra ekstreme islamister at den største trusselen mot norsk sikkerhet kommer. Vi var inne på dette her med at 22. juli kanskje, mener noen, ga en litt feilaktig balanse i trusselbildet i forhold til sånn som det egentlig er da. Og med denne trusselen vi nå har sett denne uka her, så er det kommet tilbake i sånn som det skal være. Er du enig i det? Ja, men det har jeg prøvd å påpeke etter 22. juli, så godt jeg kan. Trusselbildet i Norge endrer ikke seg i etterkant av 22. juli. Det er akkurat like høyt... Så det er ekstreme muslimer vi skal være redde for å si det sånn? Ja, lett meg si det. Altså, eller islamister? Nå kom den tredje åpne trusselvurderingen til PST nå, og den konkluderer med det samme som de to forrige. At det påstås islamister er den største trusselen her i Norge, det jeg synes ikke det er veldig saklig egentlig, selv om PST mener det. Men faktum er at 22. juli var utført av en kristen terrorist. Og hvorfor vi hele tiden skal bruke begrepet islam og forbinde det med terrorisme, jeg synes det er helt feil. Anders Behring Breivik var en kristen terrorist, og han mente at han gjør dette her i kristendommens navn. Hvorfor sier vi ikke kristne terrorister? Hvorfor gjør vi ikke det? Romar her, spørsmål til deg nå. Jeg var inne på det